Det vi hadde fått vite var at hun hadde tatt noen sovepiller og gått ut for ikke å komme tilbake. Det var kaldt. Vi gikk og vassa i snø gjennom hele natta. Masse folk. Fant ingenting. Og da viser det seg at hun har gått ut for å lagt seg ned. Men så har hun hørt letemannskapene. Så har hun gått videre, funnet seg et nytt sted, lagt seg ned. Så har hun hørt letemannskapene igjen, gått videre. Så nå har vi holdt på gjennom hele natta. Så orket hun ikke det lenger, og gikk tilbake i stedet for. Den følelsen av å vite at hun antageligvis overlevde fordi vi var der. Vi fant henne aldri. Aner ikke hvordan hun ser ut, men vi var der for henne. Det er en veldig god følelse.